Skal vi se. Kjør på. Skal vi se. Ja. Ok, kjør på. Kjør på. Svett her, kom igjen. Ah, ja, ja, nesten. Ja, ah, det var fusk. Skal vi se. Ja, nå, nå, nå. Bro, Leon, Leon. Jeg treffer mor. Ja. Det var fin, du. Slør du meg? Sånn, ja, det var fin. Ja, bra. Bravo. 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 Ja, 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 ja. Det var bedre. Sånn, ja. Ja, ja. Ja, det var fint. Den her er siste. Få se, vent til nå, kom igjen. Få se, der. Kom igjen. Ja, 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 bravo, bravo, bravo. Vi sier, da sier du er mesteren, vi sier du er mesteren. Opp på hånden, du er mesteren.